Kaffepraten i samarbeid med Clarion Hotell og Kongress, Trondheim. Dagens gjest her på Clarion Brattøra i Kaffepraten, det er Odd Reitan, mannen som har skapt Rema 1000 blant annet. Han er ansvarlig for 35 000 ansatte, ikke bare i Norge, men også i utlandet. Han er en person som har mange spennende synspunkt, så velkommen inn. Odd Reitan, velkommen til Trønder TV og Kaffepraten. Takk skal du ha. Var det aldri noen tvil om hva du skulle bli? Jo, jeg var i tvil en liten stund, for jeg gikk rundt og innbilt meg at jeg var sånn skikkelig rocker, som veldig mange andre har gjort i sitt liv da. Så ja. På 60-tallet så svingte jeg ganske bra med Music Group og Four Jets og sånn, og da tenkte jeg at nei, det tenkte jeg å stå foran 200 000 mennesker og spille. Det tenkte jeg, det må være drømmen altså. Ja. Det må være. Og så, men så tok jeg liksom vett til meg og så tenkte og begynte å bli litt realistisk, for det er jo ganske vanskelig å komme igjennom i den bransjen der også. Mm-hmm. Så følte jeg at i den bransjen jeg begynte med da, dagligvare, så var det rett tida. Det var rett timing på alle måter. Det var mye som måtte gjøres, og jeg så det godt at det måtte gjøres, og derfor ble det det i stedet da. Men du vokste opp i en kjøpmannsfamilie? Ja, ja. Mm-hmm. Vokste opp i Nonnegata, omtrent oppe på bruskassene ute på lagret der. Ja. På utgått dato? På utgått dato. Mm-hmm. Og vi hadde mye utgått dato, og det gikk bra det. du sa det at du så at et eller annet burde skje innenfor dagligvarebransjen. Du mistet jo faren din ganske tidlig, men var han i livet allerede da, slik at han var med liksom i begynnelsen her? Eller? Var med helt i begynnelsen, og han var jo ordentlig kjøpmann. Han var jo kjøpmann, han. Ja. Ordentlig kjøpmann. Jeg var mer sånn kjededriftsmann. Jeg var opptatt av struktur og kultur og sånne ting, og ville liksom gjennomføre noen drømmer rundt det. Mm. Og han var veldig ivrig på å være med på det, men han var litt redd da i stunden, for han syntes det gikk litt fort, vet du. Ja. Så, men han levde jo til 88, og vi ble årets bedrift. Reitan-gruppen ble årets bedrift i 88. Mm. På grunn av at vi var liksom innovasjon, vi var innovativ på systemdrift, franchising og alt det der, og det var jo nytt i Norge. Mm. Sånn at da fikk, og det var det siste jeg fikk fortært den faktisk, før den la igjen øynene og forlot oss. Du, hvem var det som, eller hva var det som inspirerte deg til å tenke de baner som du endte opp i? Hadde du noen forbilder, eller? Ja, men det hadde, jeg var jo vokst opp nærmest på en gård. Jeg var jo født i Trondheim, men vokst opp på en gård, jeg var veldig mye oppe i Soknedalen. Mm. Og der var det jo en holdning om at det var tøft å lykkes. Mm. Og det skulle det vært mer av. Altså, det var kult å få til noe. Mm. Og det var også folk som unna andre å få til noe. Og det synes jeg var, det var jo for meg fantastisk å vekse opp i et miljø der det var artig å lykkes, og der man følte at det var artig å lykkes. Og det var vel egentlig det som var... Var det der du... Jeg holdt på å si, fikk inspirasjon til uttrykket beundre og unne? Ja, i andre rekkefølgen faktisk, men det er veldig nødvendig, for det er sikkert mulig at... Men å unne og beundre har jeg brukt mye i min ledertrening i de forretningsområdene som ligger under Reitan-gruppen. Mm. Og det er viktig å ha med seg det, som jeg fikk med meg som guttunge oppi der, at det var... Og det var jo ikke bare forretningsfolk og økonomi det handlet om, men det å unne og beundre, det er jo alt skihoppere, skøyteløpere, sangere, mye musikere, men også forretningsfolk selvfølgelig, så jeg liksom følte at det var ganske tøft. Du fikk mange av verdiene dine du på flytta opp i Soknedalen. Mm. Var det farsgården din, eller? Ja. Ja. Min far, han skulle jo egentlig være odelsgutt, han. Ja. Og så fant han ut under krigen at, si fra meg odelen til en yngre bror. Og så flyttet jeg til Trondheim, og så startet jeg dagligvarerbutikk. Og det er vi jo glad for i dag, da. Vi minner jo gjerne på det, særlig når vi er på flytta, på ledertrening og sånn, så ser jeg at ja, her gikk jo far min og skulle bli bonde, og det er jo fint å være av det.
men han ville begynne å drive butikk, og derfor så sitter vi her nå. For i dag er det du som har flyttet, ikke sant, og bruker det som en del av kulturbyggingen i systemet ditt. Ja, jeg fant ut det at jeg var jo veldig tvilt, for jeg har jo mer enn nok hus, men det var det at oppå der var det så spesielt, og når min fars yngre bror døde, så var jo familien i tvil om hvordan vi skulle gjøre det, men så opplevde jeg at alle sammen ville at jeg skulle overta. Mm. Og det synes jeg var en sånn ære, at da måtte jeg bare gjøre noe ut av det. Og så tenkte jeg at jeg kan bare færre gå oppå der, jeg har jo tida til det, jeg skal jo jobbe også. så derfor laget vi skole, lederskole ut av det. Mm. Tilbake til det musikk som du egentlig drev og lekte litt tanken om å bli profesjonell. Hva har musikken betydd for deg? Det har betydd veldig mye, for jeg tror jeg er litt musikalsk, og musikalitet kan være greit å ha med seg i en del sammenhenger, tror jeg. Ja. Hvem er det som er de store stjernene som du gjerne går og hører på, hvis de er med i livet? Nei, altså de aller største har ikke jeg. Jo, jeg har faktisk opplevd Paul McCartney på Spektrum da. Mm. Jeg hadde kunnet tenkt meg å ha hatt en tur på Ladegård. Ja. Så har vi kunnet ha tatt en liten duett ved flygelet inn på gården der. For at jeg kan jo det sangene hans, og det var jo spesielt han jeg leste mye om som tenåring. For han gjorde jo mye bra. Ja. Og spesielt en gang så husker jeg leste en sånn artikkel om Paul McCartney, hvor han var på tur og kikket på noen gårder i sentrum av London sammen med en kameratgjeng. Og mens de sto der da inne i en gård, så sier han til andre at dette her var en kjempeflott gård. Hvorpå en av kameratene svarer at, ja, men Paul, det er jo din gård. Men hadde ikke helt oversikten? Nei, og det synes jeg var så tøft. Ja. Og så tenkte jeg, ikke bare for at han hadde mye, for det er en ting, men det var holdninger. Og så tenkte jeg, er det mulig noen gang i livet å komme så langt at du kan gi så mye tillit til andre mennesker, at de går ut og kjøper en gård som ikke du selv har sett? Det er jo det vi i dag på finere språk kaller for verdibasert eller tillitsbasert ledelse, som jeg foredrar mye om. Ja. Og dere bruker jeg som eksempel da, på kursene mine, at dere synes jeg var så inspirerende. Hvordan definerer du egentlig verdibasert ledelse ut fra ditt ståsted? Det handler om den grunnleggende tilliten til mennesket. Mm. Og så handler det om og på en måte, hvis et menneske vet hva han holder på med, altså kan håndverket sitt, og samtidig at han kjenner kulturen til den briften han jobber i, så er det bare spørsmål på lederskap om man gir nok tillit til at det menneske som kjenner konseptet og kulturen kan ta ut sitt innerste råskap, og gjennomføre og ta beslutninger. Jeg tror det er for lite tillit og ansvar og som følges med myndighet rundt omkring. Så jeg er opptatt av at dyktige folk skal få ta beslutninger. Og jeg lever jo i den virkeligheten i dag, det åpne bensinstasjoner og butikker og kiosker i våre system og bygges hus rundt omkring i 7 land. Og jeg har ikke peiling. Det er en deilig følelse. Jeg vet ikke om vi har åpnet noe og hva vi har åpnet. Og det skal ikke jeg vite heller, for jeg vet ikke så godt som dem som er der, hvordan ting gjøres. Du deler jo ut en stor pris hvert år, årets ladehjal, som går på en som utviser verdibasert ledelse, 2 millioner. Du legger ganske mye penger i potten for å... Tror du at det er noe som kommer til å vekse og få større og større betydning i næringslivet og for så vidt i arbeidslivet generelt? Ja, det tror jeg. Jeg er nok så sikker på det, fordi at hvis bedriften skal komme videre, og hvis bedriften ønsker å bli større, så må de legge til rette for at folk kan ta beslutninger. Jeg har sagt det på spøk, riktig nok med litt sånn undertone og litt sånn at målet mitt er at folk skal ta beslutninger rundt omkring hele tiden, mens andre sitter og har møter. Mm. Men vil det da si, Odd, at hvis de
tar en beslutning som ikke god, så smiler du like bra, eller får dem da? Det må han gjøre da. Ja. Da, men ikke hvis jeg gjør samme feil gang på gang. da dabber smilet av på en måte. Ja. Men det utrolig hvor flink folk hvis de får tillit og myndighet og ansvar. Og det mer der det ligger da. Altså at det mye mer å hente ut av folk enn det vi klar over. Mm. Og hadde vi gitt folk større tillit og mer myndighet, så hadde det gått fortere rundt omkring. Og jeg jo en utålmodig mann, da, så at det ikke bestandig at det trenger å gå så fort, men jeg synes det artig når det går fort. Du liker ikke byråkrati? Nei, jeg vet ikke. Du synes det går skjent med politiske beslutninger? Ja. Altså? Jeg jo en mann som veldig opptatt av hva som skjer i samfunnet og bryr meg om det. Men jeg tør ikke å uttale meg om politikk, og jeg tør ikke å prøve å bli politiker, for jeg alt for utålmodig. Altså, det går for sent. Ja, det noe med det der. Du har en gang sagt at du sliter litt med skille mellom arbeidsliv og privat. Mm. For deg er det i grunnen det samme hele tiden. Ja. Betyr det at du en arbeidsnarkoman? Nei, men jeg fryktelig glad i det jeg holder på med. Ja. Og det jo mange som kjenner seg igjen i dere beskrivelser, så man har ikke, jeg har ikke noe privatliv, jeg har ikke noe privattid eller arbeidstid. Altså, jeg bare lever. Mm. Og vitsen, poenget, jeg synes jeg for mitt liv må være at jeg har det gøy, og at det litt full fart, og at jeg kan fly litt, og om jeg da på jobb, eller om jeg privat, det helt likegyldig. Og jeg vil at flere skal ha det sånn, for jeg ser jo det at ikke alle har det sånn. Men det så fantastisk å ha det sånn, at jeg skulle ønske at flere hadde det sånn. Du sysselsetter over 30 000 årsverk i dine virksomheter. Hva tenker du om det? Altså, blir du noen gang liggende litt våken og tenker på alt det ansvaret du har, eller går det greit? Ja. Det mange i systemet våre som snakker om det hele tiden. Ja, det 35 000, og vi vil gjerne skryte litt av oss selv, det ganske menneskelig det også. Ja. Men jeg må innrømme at jeg liker ikke å snakke så mye om det. Jeg synes det forferdelig stort tall, og det litt skremmende. Jeg må innrømme det. Fordi at jeg tar det ansvaret ganske innover meg, og prøver å glemme det så mye som mulig. Jeg vil ikke kjenne noe mye på det. Jeg vet jo at jeg der, og jeg tar det ansvaret, det øverste ansvaret, men jeg vil kleppe det innover meg hver dag når jeg blir så nervøs. Du, Odd, du var vel på, var det på 70-tallet, du kom med noe som heter sjokkpris. Ja. Så du for deg da, at det skulle bli 35 000 årsverk? Nei, du er galt. Nei. Hva var egentlig drømmen da? Jeg hadde en drøm om å starte en kjede, og den ypperste av den drømmen var å gjøre den langstekkende. Ja. Og det ble vi i 1990, og feiret det i 1991. Det for øvrig den største opplevelsen i mitt liv, altså feiring av at vi med Rema 1000 da, hadde blitt landstekende i 1990. Du, er vi for lite flinke til å feire i landet vårt? Ja, det er vi alltid, og det er ikke bare jeg som har sagt det, men det er en annen klok mann som har sagt det en gang, og det var med Nelson Mandela. Han sa at han var jo sendt til en konge han i oppdragelse fra faren sin, for å lære hvordan man virkelig skulle gjøre det. Og det er jo litt charmerende å tenke på. Han sa det med symbolhandlinger, feiringer, det er kjempeviktig. Og jeg har jo prøvd å leve litt etter det i mitt lederskap. Og det handler ikke om at hver gang vi skal gjøre et eller annet, så skal vi ha et svært eventselskap og masse kostnader for å få det til. Men med små hjelpemidler. Jeg spurte en kjøpmann en gang hva det største han hadde opplevd. For de har jo opplevd mye, og vi har opplevd mye i systemet vårt. Det var en Rema-kjøp, men så sier jeg, hva er det som liksom har touchet hjertet ditt? For det må jo være poenget. Jeg skjønner at du vet mye, men hva er det som har gått inn her? Så sier han at, nei, du skjønner det jo, at det tror jeg må være når jeg satt inne i et klasserom på 80-tallet og skulle fornye kontrakten min med nye 5 år. Og vi satt inn på det rommet der, og det var litt dunkel belysning, og det var Air of Bach på en liten kurierradio, og det var Candles in the Wind, det var noen sånne talglys som stod oppe på et sånt kateter.
Og alle kjøpmennene I min region satt nede I salen og, og hørte på og så på hva som skulle skje. Og så skulle jeg undertegne en kontrakt for 5 år. Og da måtte jeg reise meg opp først, og så måtte jeg utenatt fortelle alle sammen om våre 8 verdigrunnlag. Og så kunne jeg sette meg ned og så skrive kontrakten da, med den musikken. Dempet belysning, talglys. Altså, han gråt nesten når han fortalte. Jeg begynte å gråte selv da jeg fortalte meg. Det, var, det hadde så, satt seg skikkelig inn her, altså. Små ting. Men du, det het Rema 600 først, gjorde du ikke det? Det hadde noe med antall varer, var det sånn? Ja. Ja. Du har nå passert 1000 varer I butikken. Ja, det godt, så, men behold navnet eller da. Ja. Men det, det var litt artig, vet du, for at han, Sten Erik Hagen, han hadde jo noe som heter Rimi. Ja. Og når vi begynte, jeg kalte det flankeangrepsstrategi da, at vi skulle gå inn på Østlandet etter å ha vært på Nordvestlandet og Vestlandet og Midt-Norge og Nord-Norge, så skulle vi gå inn I Østlandsregionene. Og, og da, da gjorde de navnet på butikkene rundt Oslo til Rimi I Tusenland. Og så, så måtte vi møte til retten da, for det ble jo for likt, vet du. Ja. Alt var likens, det var bare I stedet for E, ikke sant? Ja. Og så var vi, skulle vi møtes på Romerike, et eller annet forliksråd eller et eller annet greier om det der da. Det var litt artig, for vi var jo bare guttungene på det tidspunktet, og så satt vi noen der, og så sier dommeren til slutt, han syntes det var helt håpløst. Vi var jo ganske gissige begge to da. Så sier han, nei, men gutta, nå må du slappe av og få bråk med det der. Nå gjør vi det bare sånn at den som har tatt tallet først får beholde. Så den første som tar et tall får beholde. Ja, det greit. Men du har et greit forhold til han I dag? Ja, ja. Og da var jo vi 1000 først, ikke sant, så vi kunne beholde navnet vårt. Og så husker jeg vi møttes ut på trappa da. Tok en røyk etterpå, den gangen var man, røyka man jo. Stod ut på trappa her, så sier jeg til Sten Erik at det hadde vært en og så hadde jeg tatt bort det tallene han, altså. Så, og det gjorde han forsket meg. Sånn at det ble Rema 1000 og Rimi, som ble konkurransen. Du bruker mye penger I hjembyen din nå, heldigvis. Ja. Britannia Hotel. Ja. Hvorfor det? Det en drøm. Så det en av mine, jeg tror ikke siste drømmer, men jeg går jo og drømmer om mye. Og drømmen om Britannia, den har vært den siden jeg var 15 år. Ja, men du skal jo bruke over 1 milliard. Ja. Det jo en drøm bare. jo, men... Det mye peng på drøm, da. Ja, det mye peng. Men altså, I det tilfellet der, så har jeg jo vært så heldig at jeg har gjort det bra, og da tenker jeg at, shit, på et eller annet tidspunkt så vil det der svare seg. Men kanskje ikke I mitt liv, men Nei. Det får så være. Så jeg har lyst til å etterlate meg noe som ordentlig. Og Britannia skal bli det beste hotellet I Norge. Og jeg gleder meg sånn til det åpne. Mm. Ikke for at Jeg gleder meg bare for min egen del, men det jeg gleder meg til det å se og høre hva andre folk sier. Mm. Men du, Odd, du kjøpte jo Ladegård I sin tid av Trondheim kommune. Og da var det jo en del skeptikere som regnet med at nå kommer det et Rema 1000 neonskilt på taket. Ja. Og så har du rehabilitert det til 100% efter boka og velsa det. Mm. Så når du da overtar Britannia, så ser jeg også noen går rundt og tror at det her blir liksom sånn borat Rema 1000 på taket. Ja. Blir du ikke litt skuffet over... Jo, jeg blir forbannet først. Ja. Jeg tenker at de skulle ha bare visst. Ja. Men så vet jeg jo det at vi forskjellige. Ja. Jeg må bare innfinne meg I det. Og noen ganger blir jeg forbannet om det går heldigvis fort over da. Ja. Og så tenker jeg at nei, de skal pine deg for så når jeg ferdig, tenker jeg da. Ja. Så koser jeg meg med den tanken. Føler du det problematisk at media veldig opptatt av hva du holder på med, og noen gang kan synes vel kritisk? Jeg synes ikke det problematisk, for det betyr bare at man betyr noe. Altså at noen bryr seg om, jeg jo forfengelig, så jeg vil jo gjerne noe. Du blir glad, du? Ja, jeg blir litt glad. Men samtidig så blir jeg litt irritert da, fordi at noen gang fordi at man har lett, jeg synes media har litt lett for å dra konklusjoner før man har, og jeg synes media skal være gravende og finne ut ting og sånt noe, og det fint. Og det jeg helt enig I, sånn må det være. Og man må på en måte utfordre både makt og korrupsjon og sånne ting, og derfor det. Men
men jeg synes ikke jeg undersøker nok bestandig. Det synes ikke jeg. Hvis jeg sier det om deg, Odd, at du en åpenhjertig, leken romantiker, hva vil du si da? Det var hyggelig at du sa, for jeg har aldri tenkt over det, noe særlig, men åpenhjertelig på den måten at jeg innrømmer at jeg forfengelig. Ikke forfengelig i forhold til hvordan stresset har på meg, men litt mentalt forfengelig. Jeg vil jo gjerne at folk skal like meg, og jeg vil gjerne gjøre bra ting. Og når du sier at jeg en romantiker, ja, det var jo... Det hadde ikke jeg tenkt over, men kanskje hvis jeg det, så det kjempebra. Ja, men... romantiker selv da, på mitt vis. Ja. du snakket om å gjøre gode ting. Du har jo engasjert deg veldig innenfor mot. Ja. Det kanskje der du mest utenom forretningen, for å si det sånn. Er noen spesiell grunn til det? Jeg synes bare at det blir viktig å skape holdninger. Altså, holdningsskapende arbeid, det kommer aldri til å gå av moden, og det kommer aldri til å være uviktig. Mm. Og det mot er flink til å ta tak i ungdommen, og få dem til å være entusiastisk i forhold til positive ting. Og de vil jo skape robust ungdom, noe med litt slagordet til mot. Jeg tror de gjør en kjempejobb som folk ikke klarer over hvor fantastisk jobb de gjør rundt omkring på skoler og sånn. Ja, det er topp. Så det liker du å holde på med? Det liker jeg. Mm. Du har også sagt at vi skal være snille egoister. Mm. Hva mener du med det? Det har jeg fått litt kjeft for. Oh, ja. Fordi egoist er jo i utgangspunktet et stygt ord da. Men jeg mener heller ikke det stygt, for jeg mener at hvis man gjør noen ting for andre, fordi at man liker det selv, så gjør man det mer helhjertet. Ja. Og det er det jeg mener med snill egoist. Altså, jeg vil gjerne være snill mot noen, men jeg vil like å være det. Jeg vil føle at jeg gjør noe bra for min egen del også. Da først gjør jeg det helt, og det mange filosofer som enige med meg i det der. Så jeg har jo liksom prøvd men jeg har fått litt kjeft for det, fordi at jeg har brukt ordet egoisme. Men det positivt, og det snill egoisme. Mm. Men jeg mener jo at hvis du gjør noe for andre, og du utvikler deg selv, og får liksom den der gode følelsen tilbake, så er det egentlig bare veldig bra. Veldig bra, det er akkurat det. Det er det som er poenget mitt, at... At hvis du får noe tilbake som er med å trigge deg sånn at du gjør bare en enda bedre jobb overfor andre, da. Ja, da er du både snill og egoistisk, men mange tenker ikke på at det er det jeg mener. Da. Mm. Du, Odd, hva er du dårlig til? En kløne, sånn praktisk. Mm. Men du er veldig strukturert, ikke det? Veldig. Jeg har sett kontoret ditt, det er jo... Jeg har kommet til å få et sammenbrudd. Jeg har ikke tror jeg har rørt meg. Ja, det er nesten for mye. Og så innvendig så er jeg så strukturert og sta. Ja. Og så ser jeg, og det er derfor jeg ser litt uryddig ut utvendig, tror jeg. For at jeg vil... Ser du uryddig ut? Ja, jeg gjør jo det, vet du. Det håret, alle kanter, skjegget og feil. Men altså, det er fordi at jeg er så strukturert innvendig, så det er for å få en balanse i livet på en måte. Mm. Så jeg tror det er det som gjør det, men jeg har ikke tenkt over det før i det siste. At det er, og det var til og med en lege som sa til meg at det var smart. Men det var kjempebra. Du har jo vært inne på det oppveksten din som delvis var i Soknaren og delvis i Trondheim, at det betydde mye for deg. Du hadde nært forhold til foreldrene dine, spesielt mora di. Ja. Ja, det er jo sånn at vi guttene... Jeg er glad i bedrene våre. Ja, det er litt sånn. Jeg har jo hørt i historien at når hun så deg på TV en gang iblant, så fikk du en telefon om at du burde gå og klippe deg. Ja. Og da gjorde du det. Ja, hun syntes det var litt for mye, men hun skjønte det spillet der med at jeg så sånn ut som jeg gjorde, og flere av litt av det også. Så hun, sånn. Men hun var jo da helt til sin døende dag, så var jo hun opptatt av familieselskapet, om det var Narvesen, 7-Eleven, Rema, om det var innenfor eiendom, spilte ikke rolle, men det var jo mest på butikksiden da, for det var jo det hun
startet opp, hun startet jo firmaet sammen med min far. Mm. Så når jeg var hjemme og besøkte hun da, så hadde jeg alltid med meg en liten blokk med sånne gullapper, sånne post-it-lapper. Mm. For at hun hadde alltid en melding, eller to, eller tre. Noen gang hadde jeg en sånn lappe fulltegnet, og flere lapper noen gang, hvor det sto om ting hun var misfornøyd med. Ja. Og da var, hjalp det ikke for meg å si at jeg ikke skjønner det, vet du, mamma, det andre som holdt på med det der akkurat nå, vet du. Så. Nei. Vil du ikke ha det på? Nei. Det du som har ansvaret. Ja, du har jo rett i det. Ja, har du vel? Du, og du har jo gjort det rimelig godt i livet. Mm. Lyktes med mye. Har du noen drømmer som du ikke har fått realisert? Ja, det vel helt sikkert at jeg har det, og, men det nærmeste jeg kommer på vel det jeg nevnte om Britannia. Ja. Fordi at den drømmen var så sterk allerede som 15-åring, så den har satt seg her noe som den hoveddrømmen min. Mm. Det å stå ute i foajeen der og ta imot på åpningsdagen, det et bilde som er så sterkt for meg. Mm. At jeg vet ikke om jeg kunne riste ikke å begynne å grine, altså. Var det noe å si da? Nei, det har vel ikke det da. Men du er jo samme årgang som jeg. Så det betyr at neste år så fyller du 67 år, ja. Og da går du av med pensjon. Ja. Ja, gjør du det? Nei. Nei. Jeg har sagt det, mange som man ikke har vært med og skjønt det enda, men jeg har jo sagt det til mine, både barn og barnebarn, og kjente og venner, at jeg det er mest glad for at jeg slipper å bli pensjonist. Mm-hmm. Jeg kommer aldri til å fikse og ikke bety noen verdens ting for noen, andre enn meg selv. Ja. Det vet jeg, jeg kommer til å bli et kjempeproblem, så jeg kan ikke. Jeg håper jeg dør på scenen, altså. Mm-hmm. Mett i et foredrag eller noe sånt, med skoene på. Jeg tror det er helse å holde på hvis du har lyst til det. Det tror jeg også. Mm. Og Dritan, takk for at du kom til kaffepraten. Takk skal du ha.